Nå bestemt tid de skal showe. Thank you.
Ja, det här nu har jag flinkt. Ja. Jag tror att det är du föräldrar eller? Ja. Är du far visar? Jag är västbundet som ska lägga ut i huset. Så vi får se om det blir. Men du filmar eller? Är du filming eller är det bilder? Ja. Nej, det är ja. Kan man få tak i det då? Hvis du går inn på YouTube ja. På Vestbynytt skriver Vestbynytt på YouTube så kommer du inn på en side der har jeg begynt å legge ut noe men jeg har ikke redigert noe så det veldig sånn helt nytt råmateriale ja. Så jeg lagt ut noen sider allerede som gikk litt langere så det ikke redigert noe så men ja, men det gøy Tusen takk. Men det sånn? Unnskyld, jeg var ikke med henne.